det er jeg som utnevner byrådene, og alltid så behandles varslere av en overordnet. Det betyr at det er jeg som må behandle varslene. Oslo FRP og bystyret er jo suverene til å vedta hva som helst. Men det betyr jo at i hele tatt før jeg har startet mitt arbeid med informasjonsinnhenting, før jeg har trukket konklusjoner, før jeg har sett på de fakta jeg får meg forelagt, så ønsker man da et parallelt løp. Det er de suverene til å vedta, men det hadde nok kanskje vært ålreit å sett på det resultatet som kom fra den informasjonsinnhentingen og den konklusjonen jeg skal trekke, da. Men sånn er jo politikken. Her er det mange aktører og mange som vil mene noe. Inga Marte er en flink, framoverlent og uredd politiker. Og Norge har jo utrolig mange forskjellige politiske typer som er folkevalgt og eller utpekt til andre posisjoner, og det er jo sånn er jo demokratiet. Det er mange forskjellige, og Inga Marte er en politiker jeg har stor respekt for.